Byutvikling handler om det fysiske miljøet rundt oss, om attraktive plasser og gode rom. Hva skal til for å oppnå det? Og hvordan møter egentlig boligen din deg når du kommer hjem? Har du en lun plass du kan sitte i sola med en kopp kaffe? For vi skal jo for tette. Og hva er tett nok, og når er det for tett? Å skape engasjement og entusiasme rundt byutvikling er utrolig viktig. Et mangfold av stemmer som mener noe er den viktigste kvalitetssikringen vi har for det arbeidet vi gjør. Sentrumsplanen legger opp til at Stavanger stasjon skal bli et attraktivt sted å både jobbe og møtes og handle. Det skal bli attraktivt og godt å gå fra Lagersveien, forbi oss her og ned til Breiavannet over Stavanger stasjon. Trafikk kan ofte være en stor barriere når man skal planlegge i en by. Måten man forflytter seg på kommer til å være en viktig del av folkehelsa i fremtiden. Stavanger er nå en stor og mangfoldig kommune med både tette bymessige områder og flotte landlige områder. Og da er det viktig at byen får utvikle seg på sine premisser, og de landlige områdene på sine premisser.